Hei, jeg heter Charlotte, og jeg har lyst til å si takk til deg som skal ut og samle inn penger for Kirkens Nødhjelp. Nå under fasteaksjonen så er det nesten 40 000 konfirmanter som skal gå med bøsse rundt omkring i hele landet. Og de pengene du samler inn, går til noen som trenger det. Og denne viktige jobben hadde ikke vi klart uten deg. Du skal ut, og du skal samle inn penger. Men du samler ikke inn til Kirkens Nødhjelp. De pengene du klarer å skaffe, de går til noen du ikke har møtt. Personer du heller aldri kommer til å møte. Du forandrer verden. Du betyr alt for et menneske du ikke kjenner. Og den personen vet det ennå ikke selv engang. Men når hjelpen kommer, så vil den gutten eller den jenta forstå. Forstå at han eller hun betyr noe for deg. Hvis du samler inn 1000 kroner, så vil du gi 500 mennesker en nødrasjon med sunn og næringsrik mat. Eller sørge for at en hel landsby får en ny vannpumpe. Hver krone teller. Pengene går til en person du ikke har møtt. Og det kan vi takke deg for. Så hjertelig tusen, tusen takk. Og lykke til.